Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til den 8. programmet av Søndagssang med Andy. Ja, nå er vi den siste søndagen i oktober. Nå er vi snart i november. Oi, nå er det snart jul også. Det går fort. Nå skal vi bare gjennom noen par dager til nå i oktober, og så skal vi bare gjennom november. Og så kommer vi til desember og julemåneden. Men Søndagssang kan jo ikke gå i desember, fordi at Søndagssang har bare 4 programmer til, og så er det slutt. Men det er som man pleier å si, en ting begynner, en ting tar slutt. En epoke blir over, en ny epoke begynner. Og det skal det jo, vi skal starte en helt ny serie til nyåret. Nå mange tenker, kan du ikke si hva den serien heter? Nei, det gjør jeg ikke. Det må vi vente en så det skal ta for vite det. Så når vi har avslutning av dette programmet, så skal dere få vite hva det programmet heter. Så det er bare å glede seg. Men vi skal nå synge litt, og det er Kim Larsen låter i dag også. Yippie! Og vi starter først med Kvinnen min, og den kommer her. Kvinnen min, jeg elsker deg, jeg vet du elsker meg. Og dette så elsker, og jeg er din, for jeg er din. Og vi avstyr av stilnesten, og du og jeg tar inn. Så vil av det er svel, så vil vi nå. For jeg er din. Og hva er det hasser? Som det er det tasset. Og så er det støvda hjert, og så er det skamme meg. Og så er det skole, det er det kærlighet. Og vi er det styr, oh yeah. Oh yeah. Wai-ya-pa-pa-da-li-yo. Og du elsker denne alle, alle dine forstår. Og jeg er første gang jeg elsker deg så innerlig. Så innerlig. Som du visker, fundesker. Du blir det de elsker. Håper, håper jeg, det er gøy, det er gøy. Det begynner for meg i det lange ned. Stjernene blir foran forniga samvisker. Jeg blir ikke bange på denne sangen. Jeg har det beste i meg, for vi har til jeg og deg. Jeg har det beste i meg, til vi har det deg og meg. Så det er. Hva er jeg? Hva er jeg? For det er første gang jeg er til å se smuk. Og det er første gang jeg elsker deg så innerlig. Så innerlig. Jeg er ikke bange for denne sangen. Og det er et tysk i meg som blinder til av deg. Og det er et tysk i det min. Det blinder med meg av meg. Så det er. Og det var første gang da jeg til den tok. Og det var første gang jeg får en gang i deg. Så innerlig. Så innerlig. Så innerlig. Wow, wow, wow.
vinen min med der altså fra selveste Kim Larsen. Ja, vi altså kommet til den åttende programmet vårt. Så det går veldig, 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 veldig fort. Og det liksom sånn at man tenker liksom, at hvor liksom, hvor det månedene og ukene blir da? Jeg synes månedene og ukene følger så veldig fort for tiden. Men det vel sånn det da. Månedene og ukene skal vel fly av gårde. Så det jo sånn det faktisk er. Så, ja, det blir jo sånn da, ikke sant? Sånn som jeg har sagt dere før, men det ser ikke som at mange har, eller dere har ikke skjønt, men mange har ikke gjort det, men dere har fortsatt sjansen. Har dere lyst på en hilsen i søndagssang, så skriv det der nede. Men det må dere være ganske kjapt på nå, for nå det bare 4 programmer til av søndagssang, før hele søndagssang skal legges ned, dessverre. Men, da kommer det noe nytt. Det var det jeg nettopp sa i begynnelsen av programmet. Vi skal fortsette. Her de smukke, unge menneskene. Nå hadde ikke jeg ikke lov med. Nei, det De kom flyvende med stokken Gikk etter Guds forledestil Var alle fy og valesiana Hvis vi tar det hele med Og nå vi blivet voksne Ingen ligner med seg selv Stemmene forandret Men vi kjenner dem alligevel Og de smukke unge mennesker Plutselig de store enn Som leier slue sommerfugle Den aller første sommerdag Verdier i vinne livet De kan kunne selv forstå Og de smukke unge mennesker De vil lenge leve må Nei, men noe som blir tydelig Andre må det nøyes med De gutterer hvor du stod Og tilfellig kærlighet Og det smukke som man døde Plutselig de stygge enn Som leier syre sommerfugle Den aller første sommerdag Verdier i vilme livet Det kan kunne selv forstå Og de smukke unge mennesker Gi de lenge leve må Det var noe som ble elsket Andre må det nøyes med Digget fjellet hvor du sto an Og tilfellig kjærlighet Der jeg er vild med livet Det kan kun du selv forstå Og de smukke unge mennesker Lenge leve må Og de smukke unge mennesker Gi de lenge leve må Zaru, wow, wow
kloke, unge mennesker der, altså. Der. Og det er også en fantastisk og fin låt, synes jeg. Og skal vi se der. Vi skal synge en annen sang av Kim Larsen. Der skal vi få litt hjelp av Kim Larsen nå. Den heter Dennis Hill. Et land, vi lukket i et lille land, som den heter på, i en kål og spinnerkenn. Der var nett i seilet, over deg og nett, om det steg og bild, det er sånn at det er gett. Om man kjent i, roller svinget på stålet, stakker slipper min, fint kålet vi avgjør. Vil de dra forbi, det er overgått. Vil vi selge vi, det er bare fullt i vår. De kjenner til å deres hele, men de ser lenge siden nu. Helt gamle, gamle folk, de ser ut selv. Vi kan huske vi inne. Eller gikk oss sammen, klokket tåttes på. Ikke kunne gå ut, vi er selv å forstå. Jeg måtte så kusse blant deg jord. Rundt varens bredde sjå, der kan gå det gøy og stå. Stens min liste fure, går ut spagels. Rundt min nøkke jord, gjør det sille særligt. Jeg kan næste og dante med noen samme sko. Selv om det er det samme, så fint det klokker gå. De kjenner de for deres hele, men det er lenge siden du. Hei, du da. Vi ses søndag om en uke. Og da er det Allehelgens dag. Ha det bra!